That's one small step for man, one giant leap for mankind. Oh, that looks beautiful to me. Det var jo en veldig lettelse da det ble bekreftet at de var kommet velberget ned. Da liksom seg de inn på at nå har mennesket for første gang landet på et annet himmellegeme. Det er 20. juli 1969. En hel verden sitter og holder pusten i det to menn, Neil Armstrong og Buzz Aldrin, er i ferd med å gjøre noe ingen andre mennesker har gjort før dem. Hjemme i Norge sitter Erik Tandberg og kommenterer månelandingen for NRK. Ja, den dagen var jo helt spesiell da. Det var jo en dag hvor fjernsynet hadde lagt om all programplanleggingen sin. Og det var rigget opp til en månekveld med mye diskusjoner i paneler hvor forskjellige temaer ble belyst. Og så var det da overføring fra USA. Jan P. Jansen satt da i Houston og skulle følge med derfra. Og jeg satt i studio her i Oslo. Og landingen skjedde jo norsk tid 21.17.39. Og det var jo det store høydepunktet da. Månelandingen i 1969 skjedde etter flere år med romkappløp mellom USA og Russland. Og dette romkappløpet da, det var jo innledet med oppskytingen av historiens første satellitt. Men det var jo ikke den eneste gang Sovjetunionen triumferte over høyteknologinasjonen USA. Det var flere andre ting, Sputnik 2. Sputnik 3, første forsøk på å sende ubemannede fartøyer, altså månesonder, til månen. Og så på toppen av det hele Gagarin som første menneske i rommet 12. april 1961. Det var alt sammen suksesser for Sovjetunionen, og skal vi si smertelige nederlag for USA. Og det var da president Kennedy bestemte seg for å ta et skippertak og sette ressurser og alt det USA hadde å by på, inn i et stort prosjekt som heter Apollo, og som gikk ut på å landsette mennesker på månen og bringe det trygt tilbake innen utgangen av 60-årene. I believe that this nation should commit itself to achieving the goal before this decade is out of landing a man on the moon and returning him safely to the earth. No single space project in this period will be more impressive to mankind or more important for the long-range exploration of space. Det var med Kennedys tale at de stod sin store sjanse i NASA og begynte å arbeide virkelig med et romfartøy som kunne lande på månen. Men de visste ikke hvordan. De hadde ikke bærerakettene som skulle til. Og de visste ikke noe særlig om månen, og de visste ikke noe særlig om hvordan mennesker ville forholde seg til langvarige vektesperioder. Så det var mye som skulle gjøres. Og det ble gjort blant annet da gjennom Mercury og ikke minst Gemini-programmet. Og så hadde de da forskjellige andre ubemannede fartøy, månesonder, som skaffet nødvendige opplysninger om månen. Og så hadde de da en veldig aktivitet da på bakken i USA. Og smått om sent så kom da alle disse elementene sammen i det som ledet til Apollo 11. The Saturn, the Columbia, the Eagle. Fartøysjef Neil Armstrong, månelandingsfartøypilot Buzz Aldrin og kommandoseksjonpilot Michael Collins var de tre astronautene som ble plukket ut til å være med Apollo 11 til månen. Ignition sequence start. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. All engine running. Liftoff. We have a liftoff. 32 minutes past the hour. Liftoff on Apollo 11. 16. juli 1969 tok romfergen av fra Kennedy Space Center i Florida. Neil Armstrong reporting the roll and pitch program which puts Apollo 11 on a proper heading. Thank you.
19. juli nådde mannskapet månen. Armstrong og Aldrin gjorde seg klare til å nå måneoverflaten i landingsmodulen Eagle. Colin skulle være igjen i romskipet i bane rundt månen. Men da Eagle var på vei ned mot måneoverflaten, gikk noe galt. Ja, de hadde jo problemer med datamaskinen ombord, som hadde for liten kapasitet, slik at den truet med å slå seg av. Og de hadde jo en sjef ombord, altså fartøysjefen Neil Armstrong, som var en fremragende prøveflyver, og som etter at det viste seg at datamaskinen hadde under den automatiske innflyvningen av tanker om å sette romfartøyet ned i et krater med mye steiner, så var det Armstrong som tok over, og han, perfeksjonist som han var, han ville finne et ideelt landingssted, og kjørte romfartøyet nesten tomt for drivstoff. Han var klar over situasjonen, men det var jo ikke de på bakken, så de var litt grann engstelige for at ting skulle gå galt. Det gjorde de da ikke. Ok, engine stop. Houston, Tranquility Base here. The Eagle has landed. Roger, Tranquility. We copy you on the ground. You got a bunch of guys about to turn blue. We're breathing again. Thanks a lot.